Ja, med dette fine motivet så vil jeg lese to skriftsteder som taler om to forskjellige ting, men som blir koblet sammen og sett på som samme sak. Og det har da med menighetens bortrykkelse å gjøre. Og det ene stedet som flittig blir brukt, og som i grunnen ikke taler om menighetens bortrykkelse, det er ifra Matteus evangeliet, det 24. kapitlet. I vers 31 så står det: «Han skal sende ut sine engler med en mektig trompetlyd, og de skal samle hans utvalgte fra de fire vindretninger, fra den ene enden av himmelen til den andre.» Så det mener de, ja, det er da Jesus kommer for å hente menigheten og rykke den til seg. Og så kobler de det sammen med det som vi har i 1. Tessalonikerbrev, det 4. kapitlet. Og da kan jeg lese den sammenhengen hvor det står, og så kan du prøve også å se om du får dette til å være samme sak. Skal jeg påpeke noen ting der? Det er bare en ganske kort, liten, ja, skal jeg kalle det betraktning, som jeg tar fram her. Og det er 1. Tessalonikerbrev kapittel 4. «Men jeg vil ikke at dere skal være uviten, brødre, om dem som har sovnet inn.» Så her er det altså Paulus opplyser tessalonikerne om hvordan det er med de som har sovnet inn, det vil si de som har dødd i troen på Kristus. «Brødre, om dem som har sovnet inn, så dere ikke sørger som de andre som ikke har håp. For hvis vi tror at Jesus døde og sto opp igjen, så skal Gud føre dem som er sovnet inn i Jesus sammen med ham.» Legger du merke til, her er det noe spesielt å legge merke til, at Gud skal føre de som har sovnet inn, det vil si de som har dødd i troen på Jesus, skal Gud føre sammen med Jesus når Jesus kommer ned i lufthimmelen. For hvis vi tror at Jesus døde og stod opp igjen, så skal Gud føre dem som er sovnet inn sammen med Jesus. For dette sier vi dere ved Herrens ord. Er ikke det interessant? Du har altså Herrens ord på at dette er sant. Han som ikke kan lyve, vi sier jo mange ganger, det kan du gi mitt ord på det. Her har vi Herrens ord på det som er knyttet til menighetens bortrykkelse. For dette sier vi dere ved Herrens ord, at vi som er i livet og blir igjen til Herren kommer. Her er det altså en generasjon av troende mennesker som vil leve og bli tilbake inntil Herren Jesus kommer ned i lufthimmelen. Så skal til Herrens komme, skal ikke komme foran den som er sovnet inn. Altså de som har sovnet inn, som det tales om her, tror jeg går på legemene til de som har dødd i troen på Jesus. For videre så står det: «For Herren selv skal stige ned fra himmelen med et rop.» Dette må du legge merke til i forhold til det vi skal gå tilbake igjen til Matteus 24. Der var det englene han sendte ut, her er det Herren selv som kommer. Og det var i grunn det jeg ville at du skulle få tak i. Og en annen oversettelse sier Herren selv og ingen andre. Han sender ikke englene for å hente sitt legeme, menigheten. For Herren selv skal stige ned fra himmelen med et rop, med en erkeengels røst og med Guds trompet. Og de døde i Kristus skal stå opp først. Dette kan du ikke lese inn i Matteus 24. Matteus 24, da var ikke Kristi legeme begynt ennå. Da talte Jesus til disiplene, og han talte til Israel som en nasjon. Så står det: «Og de døde i Kristus skal stå opp først.» Så står det: «Så skal vi som lever og er igjen rykkes opp i skyene sammen med dem
dem, altså de som har dødd i troen på Jesus, for å møte Herren i luften. Altså han sender ikke englene ut for å samle oss. Vi skal se litt på hva er det, eller hvor er det de blir samlet, de som englene henter fra de fire verdenshjørner. Og så skal vi alltid være med Herren. Derfor, trøst hver andre med disse ord. Så går vi tilbake til Matteus 24. Matteus 24, endetidstalen av Jesus, kan ikke leses som om den skulle omtale samme sak som Tessalonikerne. Tessalonikerne er skrevet etter at Paulus ble av Gud satt inn som en apostel for hedningene. Mens Matteus, da taler Jesus til sine disipler og til jødene. Og la oss se på vers 29, og så leser vi det vi leste i begynnelsen, og så skal jeg runde av. Straks, etter de dagers trengsel, skal solen bli formørket, og månen skal ikke gi sitt lys. Stjernene skal falle ned fra himmelen, og himmelenes krefter skal bli rystet. Trøst av hverandre med disse ord kan vi ikke knytte til dette. Her er ikke det mye trøst. Og så står det, da skal menneskesønnens tegn vise seg på himmelen. Altså, når tid da? Jo, straks etter de dagers trengsler. Så det tales altså om Jesus og hans komme til Oljeberget, synlig tilbake til Israel. Ikke hans komme ned i lufthimmelen og rykke sin menighet opp til ham i luften. Og da skal alle folkestammer på jorden sørge, og de skal se menneskesønnen komme i himmelenes skyer med kraft og stor herlighet. Og han skal sende ut sine engler med en mektig trompetlyd, det er ikke Guds trompet dette, med en mektig trompetlyd, og de, altså englene, skal samle hans utvalgte. Vi leser Jesus selv skulle komme og hente sin menighet. Så vi kan ikke lese dette som det gjelder samme sak, for det gjør det ikke. Hans utvalgte fra de fire vindretninger, fra den ene enden av himmelen til den andre. Hvor blir disse samlet? Jo, neste vers, lær en lignelse av fikentreet. Det er, de blir samlet til Israel. Når grenene på den grenene på det fremdeles er mykt, og det kommer blad på det, da vet dere at sommeren er nær. Sommeren her er snakk om tusenårsriket. Nå skal jeg gå mer inn på det, men jeg skal bare runde av med et vers som korresponderer med dette komme ifra åpenbaringsbokens første kapittel og ifra vers 7 der, som heller ikke kan leses som om det gjelder bortrykkelsen. Se, der står det, se, han kommer med skyene. Kom ikke for å rykke noen opp i skyene, han kommer med skyene. Og hvert øye skal se ham, det står ikke at hvert øye skal se ham når han kommer ned i lufthimmelen. Også de som har gjennomstunget ham. Her går det på nasjonen Israel. Og alle folkestammer på jorden, ser du det korresponderer med Matteus 24, skal jamre seg over ham. Du kan ikke si trøst av hverandre med disse ord. Ser du disse kontrastene? Så bortrykkelsen, det var en hemmelighet, og Paulus sa, jeg vil ikke at dere skal være uviten. Og nå håper jeg at den lille betraktningen her kan gi deg en liten anspore til å se på disse to ting som adskilte, at først henter han sin blodkjøpte skare, rykker dem opp i luften for at de skal møte han i luften, og da, ja, jeg må bare runde det av for at vi skal være helt sikre på hvor skal vi hen. Filippenserbrevet 3 forteller oss hvor vi skal etter at Jesus har rykket oss opp i skyene. Der i kapittel 3 i Filippenserbrevet, vers 20, for vårt borgerskap er i himmelen.
Og derfra venter vi også frelseren, Herren Jesus Kristus. Du kan ikke lese Matteus 24 og endetidstalen inn i dette. Nei, han skal forvandle vår skammelige kropp, så den blir likedannet med hans herlige kropp, etter den kraft som gjør han i stand til å underordne alle ting under seg selv. Takk og lov. Så dette er det salige håp som vi er gjenfødt til. La ingen forvirre deg ved å si at Matteus 24 og 1. Tessaloniker 4 taler om samme sak. Det gjør de ikke. Det går minst 7 år mellom de to begivenhetene. Hemmeligheten om Kristi legeme og menighetens bortrykkelse ble først åpenbart for Paulus, og med et ord av Herren. Vi har Herrens ord på at dette, det er sannheten i Jesu navn. Gud signe deg til å ta deg tid og tenke gjennom dette. Amen.